Se meget, meget bra, Christian. Pynte litt på sveisen. Få 20 minutter mot slutten av matchen her mot HamKam. Vinner 2-0. Hva synes du? Nei, det vel... all right. Ja. Det ikke så mye å si. Treningskamp. Det litt Hawaii, og så tar vi over litt mer andre gang, synes jeg. Og spiller egentlig en all right andre gang. Det veldig, veldig god kontroll her, selv om kanskje det lugger litt på siste tredjedelen. Ja, vi har jo som mot Follo egentlig mange flere muligheter til å sette ballen i mål. Så, men det kommer jo, så det jo ikke noe vi går og tenker på det. Målet kommer, så. For egen del, siste 20 minutter, hvordan var det å komme inn da? Kampen jo egentlig avgjort, så det egentlig fint å komme inn siste 20 og bare trille litt ball. Litt lavt tempo og ja, litt slitne fotballspillere, det passer meg utmerket. Da sklir du godt inn, mener du? Da sklir jeg godt inn, ja. Hvordan går det om dagen? Nei, det på bedringens vei. Jeg hadde min første hele treningsuke nå på ja, en del måneder, så... Det jo progresjon. Mm. Føler du det bedre og bedre? Ja, det litt vanskelig å si på så kort tid, men selvfølgelig kroppen blir lettere og lettere, og det går bedre og bedre med ball, så kommer seg det. Mm.